Sånn, velkommen til noen morgenstund med praktisk programmering. I dag vi 6 her. Oi, i dag vi 7 her. Veldig, veldig bra. Foreleser litt bedre i ryggen. Han klarer å få på seg sokkene selv. Det et stort fremskritt. Og ja, vi kjører på i dag. I dag skal vi se på oppgave 6, obliggen. Og så skal vi se på en ny ting som vi skal automatisere eller gjøre praktisk ting. Men i dag skal vi se på billedbehandling. Etter litt sånn frem og tilbake så ble det nok et kapittel fra den her, holdt på å si, alternative læreboka, Automate the Boring Stuff with Python. Så vi skal se på billedbehandling. Det er sånn som alle skriptspråk støtter ganske godt. Prøver dere PHP, så er det samme type bibliotek der, og det er faktisk ikke så dumt. Men som sagt, oppgave 6 først. Oi, det er en som har kjøpt læreboka. Veldig, veldig bra. Eller lånt den, det vet vi jo ikke. Kjøpt den, ja. Det er dedikasjon. Neida, men jeg tror boka er god, ja. Ja. Og så er det jo ikke så himla dyre, sammenlignet med en del andre typer bøker. Før vi gjør oppgave 6, så skal vi noen gang se på det her klassegreiene, prøve å motivere det litt grann. Da tenker jeg kanskje at mange av dere som sitter her i dag, dere har skjønt det her med klasser, men det er mange som, eller ikke så mange da, men en liten håndfull som ser på opptaket, som kanskje trenger en repetisjon. Men la oss bare se på oppgave 6 før vi begynner. Så den skulle vi, det var en kombinasjon oppgave 4 og 5, som vi utvidet litt. Ja, vi kan ta det enda litt større. Og så skulle vi lage et skript som leser inn data om en familie fra en fil på nettet og lagrer det som en liste med objekter. Og så har vi vist at, har vi lært at man skal være litt mer presis, at man egentlig skal kalle det en klasseinstans. Og så skal vi da spørre om egenskapene til familietreet. Og så var det noen forskjellige krav nedover. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre først, det var bare å lage en klasse, eller helt fra scratch, se på en klasse, og så se om vi klarer å være enige om at det kan være en god idé å bruke klasse. For det er aldri nødvendig i det kurset her, for at vi lager bare småting. Klasser bruker vi, eller objektorientert programmering bruker vi egentlig for å organisere mye kode. Og nå tror jeg rett og slett må sette meg ned for å nå tastaturet. Vekk med alt det vi gjorde sist. Så vi holder på med en klassetest, og vi skal holde på med noe som heter et tog. Og vi skal gjøre noe så trygt og godt som en dictionary til å begynne med. Ja. Hva heter vogn på? Carriage. Ja. Carriage. Capacity. Capacity. 20 tonn per vogn. 20 passasjerer. Åja, vi tenkte passasjerer. Jeg tenkte vekt, ja. Ja. Nei, det går litt mer enn 20 på New York i tog i en vogn. Det er 4 på hver rad, typisk. Ja. Men la oss tenke personer da. Da er vi enige om at vi tenker personer. Det er et litt lite tog det her, som har 4 vogner. Skal vi gjøre sånn da. Og si frem hvis jeg skriver feil. Så skal vi printe noe ut om det her. Total capacity. Spørsmålstegn. Ja, vi vet jo lett hvordan vi regner ut det. Total cap. Det er like train, antall vogner. Carriages. Og så ganger med det samme igjen. Train og capacity. Capacity. Og så bruker vi den der inni der. Total capacity. Vi har på et kolon der, sånn, og så vet vi at vi må alltid teste.
Men det her er sånn som jeg holder på i det virkelige. Kanskje skriver et par linjer til, men nå er det på tide å teste. Og det er egentlig ikke det her som er kalt test-driven development, men det her er rett og slett bare for å se at de nye tingene vi legger til faktisk fungerer. Og så blir det ikke så himla mye å sjekke på slutten. Yay! Total capacity 80, ja. Det er klart, den her kunne vi ha gjort annerledes også, men greit nok. Så her har vi noen verdier for et tog, og så har vi en funksjon for et tog. Og det vi har lyst til å gjøre i objektorientert programmering er å kapsle det her inn, sånn at vi skjuler litt av det, og at vi standardiserer det. Og det er det læreboka prøver å gjøre i sitt kapittel, uten at den kanskje får det til så veldig bra. Så da tar vi, det første vi gjør er å ta den dictionaryen til å skrive dem til en class. Og så husker vi at vi har train, og så liker læreboka å ha object der, vi må ikke ha det. Def. Init. Dere husker, lært noe, at self må vi alltid ha med. Og så skal vi, når vi oppretter et sånt objekt, så liker vi å sette de to tingene, attributtene som den har. Så da blir det, ja, vi kan ta det sånn, vi kunne hatt det som en tuppel, vi kunne hatt mye rart, capacity. Og det her har du gjort mange ganger før. Self, carriages, jeg liker carriages. Og capacity. Så foreløpig så skal jeg stoppe der faktisk. Der har vi en klasse som representerer det samme som dictionaryen. Dere ser likheten umiddelbart. Så vi skal lage train instance. Da sier vi jo bare navnet på klassen. Og når vi gjør det sånn, så kaller vi init-funksjonen. Det har vi skjønt. Og for å variere litt, så kan vi si at den har 5 vogner, og hver vogn tar 15. Og så skal vi ta de linjene der. Sånn. Og da når vi har den der train instance, så vet dere at vi kan hente ut attributtene til den klasseinstansen, ved å bare bruke punktumnotasjon og hente det ut. Sånn som vi har gjort hele tiden. Så her kan vi hente ut carriages, og vi kan hente ut capacity. Og da håper jeg at vi får total capacity på 75 på den. Ja, veldig bra. Hva har vi oppnådd nå? Jo, vi har oppnådd litt grann. Vi har tatt dataene våre og pakket det inn i en klasseinstans. Og vi kan hente det ut igjen. Men fortsatt så er det essensielt bare en dictionary. Og det som er innmari kult er at hvis dere slår opp og ser hvordan Python faktisk lagrer den instansen, så er det som en dictionary. Internt i Python så er det fortsatt en dictionary. Men det er altså en design-avgjørelse som vi gjør, at vi sier at det er enklere å pakke det inn sånn. Det neste steget er å bytte ut direkte aksess, som vi kaller det her, med getter og setter. Og det er det mange som gjorde på oppleggen, kanskje fordi at dere spurte litt Lars, eller kanskje dere har googlet litt, eller kanskje jeg har nevnt et par ganger på forelesning. Men det er neste steget, fordi at målet rett og slett er å kapsle dataene inn. Så da husker vi at hvis vi bruker de her to underscorene foran og bak, så har vi lagd det som i vanlig Python-språk kalles en privat variabel. Det betyr ikke at det ikke funker. Vi kan, hvis jeg gjør sånn nå, her nede, så skal det fortsatt fungere. Vi må jo prøve da. Men det er ikke noe i Python i utgangspunktet som skulle si at det ikke funker. Men vi ser allerede nå at det her
den linje 14 der, den ser fryktelig stygg ut på grunn av de understrekene. Så det er ikke noe i Python som gjør det til en privat variabel, men det er da en standard at i Python-kode så bruker vi ikke direkte de variablene som starter med to understreker og slutter med det. I andre språk så har du en, kan du sette en variabel foran, som et keyword foran, som sier at en variabel er private. I PHP for eksempel, så ville du ha skrevet private foran, og da hadde den vært private, og du kunne ikke ha gjort det her. Men Python skal være enkelt. Så for å få tilgang til det der, så husker dere at vi må bruke get. Og da er spørsmålet, hva skal du ha? Da kan du enten lage en for hver enkelt funksjon. Ja, og det er kanskje det vi gjør nå. Get carriages. Så husker vi at man har self. Og så sier vi bare return på den verdien vi har lyst til å ha ut. Herlig. Capacity. Nesten rett. Sånn, og så bruker vi det her nede i stedet for. Akkurat det samme. Men nå henter vi ikke ut en variabel direkte, men vi henter det ut ved en get-funksjon. Men fortsatt den samme notasjonen med punktum. Og målet er at vi fortsatt skal få ut 75 her nede. Ja, ja, ja. Så det vi oppnår nå er at vi har kapslet dataene inn. Vi har lagd funksjoner for å hente ut dataene, sånn så vi har litt kontroll med dataene. Og så kan vi lage tilsvarende funksjoner for å sette verdiene, for å endre dem. Men det som virkelig gjør at vi har lyst til å holde på med objektorientert programmering, er at vi kan definere flere klasser på de her. Og i det tilfellet her, så er det helt åpenbart at den funksjonen vi trenger, det er total capacity. Og siden vi da definerer den på objektet, så kan vi bruke det hele tiden, og det gjør det så himla enkelt å skrive koden etterpå, for at vi kan bare bruke den. Så da returnerer vi self-carriages ganger med self-capacity. Og i klassen så er det ikke noe poeng å bruke get-funksjonen. Og da blir det jo sånn her nede da, at vi bruker klasseinstansen vår, så kaller vi den funksjonen total, som jeg ikke klarer å skrive, capacity. Og der er vi i mål. Nå har vi et objekt som har pakket inn i dataene våre. Vi har definert funksjonene i klassen. Og det er kjempepraktisk for oss. På linje 23 så bare oppretter vi et sånn klasseinstans. Og så kan vi få ut kapasiteten direkte. Uten å vite noe egentlig om hva som skjer internt. Og vi kunne tenke seg at denne formelen var mye mer avansert. Av en eller annen grunn. Kanskje du mistet noen plasser når du koblet dem sammen, ikke sant? For at i koblingsleddet mellom vognene så mistet du to seter. Det er jo ikke sant, men du kunne sett for deg det. Da ville formelen tatt hensyn til det. Og så videre. Så får vi vel fortsatt 75 her. Men det her er i hvert fall sånn som jeg håper at det går an å skjønne det. At du går fra en dictionary og en funksjon som du må definere i koden din. Det her. Til den varianten på linje 23 og 24. Poenget er jo at det som står på linje 8 til linje 20, det ligger i en annen fil som du importerer. Klassedefinisjonen er et eller annet sted skjult for deg. Og så er det bare å bruke den. Så det du egentlig skal sammenligne, altså linje 23 og 24, sammenlignet med linje 1 til 6. Og så skal man da skjønne at hvis man etter hvert lager kompliserte nok program, så er det her immer gunstig. For i våre små program, så... Ja, ja. Den var litt hendig, den der total capacity. Men ikke sånn at jubelen går i taket her. Jeg ser det er begrenset begeistering her. Men det er i hvert fall det er tanken bak det. Det er det læreboka prøver å si, og det er det jeg også ønsker at dere skal sitte igjen med. At vi går fra en dictionary som
funker jo det. Herregud, vi får jo gjort det vi skal. Men det er ikke like elegant som å pakke det litt inn. Så sånn er det, livet. Dere slipper ikke unna objektorientert programmering hvis dere skal ut i resten av verden. Men for hobbyting, og i det kurset her, så kunne vi klart oss uten. Og da er vi i posisjon til å åpne oppgave 6. Og nå er det her skrevet da for Python 3 igjen, så det er, når dere importerer ulib, så ser det litt annerledes ut i Python 2. Men ellers er det likt. De tingene jeg trengte, det var ul open, samme som i oppgave 5, for å laste ned filer. Og så trengte jeg date time, og så trengte jeg date. Og da har jeg valgt å importere de på to linjer, sånn som det der. Og så definerer jeg de tingene jeg trenger. Først så er det det som er menyen. Akkurat det samme som i oppgave 4, takk. Og så definerer jeg klassen min. Som inneholder de verdiene som vi leser inn. Navnet, fødselsdato, stedet og kjønnet. Og siden jeg nettopp har snakket om getter og sånn, så ser du at jeg har brukt understrek, understrek. Men altså, alle skal ha fått godkjent uten å ha gjort de her greiene her. Det jeg gjorde var at jeg hadde med et par hjelpefunksjoner, bare for å vise at objektorientert programmering kan være nyttig. Så jeg har en funksjon som heter ismail, som bare rett og slett returnerer, er det her en mann eller ei? Kjempehendig, for da blir resten av koden etterpå. Så da sjekker jeg bare, er kjønnet på denne mail, og hvis ikke, så er det en dame, tross alt. Vi har ikke tatt hensyn til noe annet her. Getterne er kjedelige, så har vi to funksjoner for å returnere alder i dager og i år. Ikke se så mye på den i år enda. Så ser du at den der in days, den har som standard at vi bruker i dag, men hvis du har lyst til å ta datum fra et annet tidspunkt, så kan du gjøre det. Ingen som ba om det i oppleggen, men hvorfor ikke legge til rette for det når man først skriver litt rande kode? Og alle sammen har skjønt at du tar to dataobjekter, trekker de fra hverandre, da får du en time delta, og en time delta, den har et attribut som heter days. Men noen ganger er poenget å gjøre denne klassen nyttig. Og så ser dere at jeg har gjort det samme for år, samme designet, og så ser dere at jeg har vært kjempelat. Det står her også. For det at jeg har ikke tatt hensyn til om du har feiret bursdagen din enda eller ei. Jeg bare tok årstallet minus det andre årstallet. Og det her har vi diskutert på en opplegg tidligere og så videre. Det var ikke noe sentralt i oppleggen. Men dere skjønner at man bommer med ett år hvis man ikke tar hensyn til om du har hatt bursdagen enda eller ei. Ok, så det var klassen min. Ikke noe magisk menn, men jeg prøver å på en måte bruke at vi har en klasse. Ja. Så har vi det som er selve utregningen, den skal vi hoppe elegant over et lite øyeblikk. Så har vi den samme koden som i oppgave 5, hvor vi leser inn filer. Bla bla bla. Så er det URL-en, og så skulle vi ha en liste, husk på det. Family er en liste. Og så prøver jeg da å være litt lur med variabelnavn. Prøver i alle fall. Så vi vet at responsen der, den looper vi over, og det gjør vi på linje 88. Den der linje 87, den husker dere at den kan dere bytte ut med bare respons er lik ul open, hvis dere vil. Det behøver ikke gjøre det med with. Men først så løper jeg over, og da kaller jeg det en rå linje. Altså en linje som ikke er bearbeidet i det hele tatt. Så tar jeg dekoderen til, fordi at det her ute er fått det. Og så hopper vi over kommentarer. Så hvis vi starter med skigar-tegn, som det er noen som liker å kalle det her, så sier vi continue. Så da hopper vi til toppen av forløka igjen, ikke sant? Hvis det ikke var det, så prøver jeg å splitte. Og da vet vi at vi skal splitte på skigar-tegn igjen. Og dere ser at jeg bruker det som heter chaining på pythonsk. Så jeg tar linja mi, jeg stripper av linjeskiftet på slutten, og så splitter jeg. Og det her har jeg også gjort flere ganger i Python uten å tenke noe over det, men den der line strip, det gir deg en ny tekststreng som du da kjører split-funksjonen på. Og sånn kan vi holde på
masse i Python, har masse sånne punktummer etter hverandre. Det vi får ut er da selvfølgelig den her name, birthdate og location og sex. Og legg merke til at jeg prøver å være noen gang litt lur, så jeg kaller det her for birthdate underscore eller understrekk string for å si for at det her er bare en tekstrepresentasjon. Og sammen med kjønnet at jeg sier for at det her er ikke den reelle verdien jeg skal lagre, men det er noe jeg skal bearbeide. Og så har alle sammen skjønt det at man bruker try og accept. Og jeg tvang dere jo til å bruke string p times. Og da er det bare å prøve det ene formatet, og så det andre formatet. Og så hva skulle vi gjøre med den som var feil? Jeg er jo lat, som bare det. Så jeg sier bare fra at det der formatet kjenner jeg ikke, så hopper jeg over det. Jeg hopper altså over den personen. Der er det lov. Jeg vet at noen har brukt bare fødselsdatoen i dag. Det går an. Eller går an å prøve å finne årstallet, som er fire siffer inni den der strengen. Men i hvert fall gjør noe som er konsistent, og sånn som brukeren vet om det. Så samme hva dere gjør, så må dere si fra til brukeren at det er gjort noe rart med linje. Ja. Når du er ferdig med det her, så er jo birth date time et datoobjekt. Et date time objekt, unnskyld. Og så skal vi operere med date-objekter, så da bruker vi den date-funksjonen for å få tilbake bare date-objektet. Og så tar jeg da og konverterer til male og female i stedet for mann og kvinne. Og så nok en gang så sjekker jeg at hvis det faktisk ikke er mann eller kvinne, så hopper jeg over personen. Ba ikke om det i obligen, men hvis jeg gjør det her så vet jeg at ismail-funksjonen min oppe i klassen alltid vil være riktig. For det er enten en mann eller en dame. Det er ikke noe, det er ikke en hund eller katt eller noe midt imellom. Ja. Så oppretter vi en instans av klassen person, og så legger vi inn til lista. Og det her var egentlig det viktigste. Alle de andre spørretingene er jo varianter av det vi har gjort før, men det å klare å lage en liste av klasseinstanser, det er viktig. For vi har jobbet med lister av dictionaries og lister av lister og alt mulig, men det å gå steget videre og lage en klasse selv, det var viktig. Ja, mainloopen, den går det an å gjøre på mange måter. Jeg skriver ut menyen, spør etter hvilket valg han tar, og så velger jeg fortsatt å bruke isDigit. Hvis det ikke er det, så er det et ugyldig valg, og så er det mellom 0 og 7, og 9, det gir deg hjelp igjen, og 0, det er exit, og så videre. Så da er det egentlig bare å se på den der family-info, hvordan vi løste de forskjellige oppgavene. Og det handler jo, som dere vet, om å bare løpe gjennom family-lista på mange forskjellige måter. Men vi skal nå se på det kort uansett. Så det første det var å finne ut snittalderen. Da er det jo greit å finne mange familiemedlemmer der, og så løper du over den familielista. Og det du løper over, det er altså klasseinstanser, ikke sant? Så det betyr at for hver enkel person i lista, så kan jeg kalle den her get age in days. Og så legger jeg det til summen. Og til slutt da, så får jeg bare sum delt på antall medlemmer. Og det her, det kan dere så godt nå. Gjort det mange ganger. Det er utrolig hvor mye man løser med forløkere. Derfor er det nesten litt vanskelig å lage eksamen til dere, for jeg føler at det blir bare forløkere og forløkere og forløkere. Jeg lover forresten å si noe om eksamen i neste uke. Så slapp av. Valg 2. Skriv ut alle menn og hvor de bor. Jo. Da blir det akkurat det samme her. Forløk over den lista. Person er en klasseinstans. Da har jeg tilgang til funksjonen ismail. Så da kan jeg bare si if person ismail. Så printer jeg ut at han er en mann og han bor i. Og så har jeg de to verdiene der. Get name og get location. Det blir ganske kompakt kode ut av å ha sånne klasseinstanser. Altså, og så blir det lett å lese også. Person ismail. Ok, vi skjønner hva den gjør. Ja. Så, og da blir det den samme på kvinne her, så blir det if not
mail. Det er en kvinne, og så skriver vi ut alderen, og da bruker vi get age in years, og så treffer vi sånn omtrent på alder, da sier jeg juksa litt. Ja. Åh, irriterende. Så har vi alle de sorteringsgreiene. Skal vi ta de to sammen? Oops. Og siden vi har en liste, og ikke en dictionary, så lar den seg jo helt fint sortere. Og vi må bruke key-funksjonen igjen. Eller må og må. Vi kunne bygge opp en ny liste og så videre, men det er så naturlig. Og siden vi har sett denne lambda-greia flere ganger nå, så brukte jeg den igjen. Men jeg skal vise dere hvordan man unngår å bruke lambda også om et øyeblikk. Men nok en gang så er poenget at item her, det er også hvert enkelt element i lista vår som vi skal sortere. Og resultatet, det som blir returned, det er hva vi skal sortere med hensyn på. Så når vi skal sortere med hensyn på navnet, så henter vi jo bare ut navnet med getName. Når vi skal sortere med hensyn på alder, så henter vi ut antall dager, for det er mest nøyaktig. Hvis du hadde lyst til å gjort det på antall år, så kunne du gjort det også. Men i stedet for lambda så kan du altså gjøre sånn som det her, ikke sant? Age sort item. Og da kan vi forresten være litt mer tydelige og si at det der itemet er en person, sånn som vi skjønner at det er en instans av personklassen. Get name, og i stedet for den der lambda-konstruksjonen som noen synes er skummel, så sier vi at vi bruker den funksjonen. Hva dere gjør på eksamen og i resten av livet, det bryr meg ingenting. Men at dere skal kunne å bruke denne key for å sortere en liste, det er helt åpenbart. Det har vi gjort masse, og det er kjempe nyttig. Men som sagt, definere gjerne en funksjon, og bruk den funksjonen i stedet for denne lambda-besvergelsen. Så lambda er en bruk-og-kast-funksjon. Og derfor, når vi skal sortere og bare gjøre det en gang, så er det greit å gjøre det sånn. Men det er ingenting som hindrer dere å bare definere funksjonen og bruke det som en verdi til nøkkelfunksjonen. Så, ja, det er vel ikke noe vits å si det enda flere ganger. Sånn. Og så var den eneste biten som var, ja, jeg legger forresten det løsningsforslaget her ut på Facebook, sånn som sist. Eller i hvert fall som jeg gjorde på oppgave 4. Så kommer det eneste som kunne være litt vanskelig, og det var å skrive ut resultatet per måned. La oss prøve å kjøre den her, om den oppgave 6 py. Skriv ut alle familier gruppert per måned, 6. Ja. Så optimalt da, så skal det jo komme ut sånn som det her, sortert med månedene i riktig rekkefølge, og kanskje personene sortert alfabetisk i hver måned. Så det er spørsmål hvor mye energi man har lyst til å bruke på det her, og det sa Obligen ingenting om. Så her er det kreativitet som gjør, og hvor mye tid dere har. Hvor mye, altså, om dere gadde å gjøre det, rett og slett. Og jeg satt ikke så lenge og tenkte på det. Så jeg endte opp med det her. I ettertid så har jeg sett at det er mange artige løsninger der ute som sikkert var bedre enn det her. Men jeg opprettet i hvert fall to dictionaries. En med måneder og en med navn. Og så løper jeg over familielista mi igjen. Og for at det skal være fint å sortere det her, så henter jeg ut månedsnummeret i stedet for månedsnavnet. Og det går jo lett, fordi jeg har jo den der funksjonen getBirthDate, som er et datoobjekt. Og det datoobjektet kan jeg kalle på stringFormatTime. Og den der gir oss 01, 02 og så videre. Og så er jo da
Hva gjør man for å ordne til det her? Jo, man passer på at første gangen man ser en måned, og det er når den ikke er i nøklene allerede, så setter man månedsnavnet. Så den her Dictionary Months, den lagrer bare månedsnavnet på det språket som man akkurat nå holder på med. Og det er stor B. Og så sier jeg fra at names for det månedsnummeret, det er en tom liste. Det gjør det bare akkurat første gangen du ser et månedsnummer. Og så legger jeg til den personen vi akkurat har lest. Så hver gang vi går igjennom, så finner jeg altså månedsnummeret. Jeg sjekker om månedsnummeret har vært brukt før. Det ser jeg ved month keys. Hvis den ikke er der, så har det ikke vært brukt før. Hvis den er der, så har du brukt før. Og så legger jeg det til. Så essensielt så er det den her names som inneholder alt jeg trenger. Names, det er også en dictionary hvor nøklene er 01, 02 og så videre. Og som verdien er en liste med navn. Og hvis jeg skal skrive det her ut da, så vet jeg jo at nøklene, de kan jeg fint sortere, fordi jeg er fra 01, 02 og så videre. Og det gir meg da månedsnummeret. Og med månedsnummeret så kan jeg slå opp i dictionary month og i names. Og så får jeg det nå ut da. Det var nå en måte å gjøre det på. Men hvis dere ikke bryr dere om sortering i det hele tatt, så er det bare linje 79 som egentlig er nødvendig. Og så skriver du det bare ut. Ja, ja, ja. Spørsmål? Husk på at det her behøver ikke være den lureste måten å gjøre ting på. Det var bare det jeg fant på der og da, når jeg hadde lagd. Når jeg lager oppleggen, så lager jeg et løsningsforslag samtidig, bare for å passe på at det ikke blir helt at jeg ber om umulige ting. Så det hender at det er tungvint gjort. Så i labben etterpå så kan vi jo ha en konkurranse om å ha den mest elegante løsningen på oppgave 6. Det som jeg er opptatt av er at man skriver forståelig kode da. Ikke sant? Og dere ser at jeg prøver å kommentere litt. Det er litt for meg selv og litt for andre. Så jeg forteller hvorfor jeg bruker den her der som nøkkel. Den her på linje 76, den kunne også kanskje kommentert hva som var logikken, hvis ikke du umiddelbart skjønner hva som er greia. Ja. Nei, men det holder det. Og jeg begynner ikke på billedmanipulering før etter pausen, så da tar vi en til 10 over 9.